Da gått imot Ingar Helge Gimle og Janne Formo. Velkommen til sommertid. Tusen takk. Og det er veldig kult at dere tar dere tid til å komme hit, for i morgen braker det løs. Ja, snart. Direkte sendt TV. Jeg begynner å le rett. Ja, men hvordan er nerven under kontroll? Nei, det har aldri vært det egentlig. Under kontroll, mener jeg. Nei, ja, altså, men vi holder hverandre mye hånda og leder hverandre. Jeg blir så trygg når jeg ser litt vakre smilet til Janne, da. Ja, og jeg blir veldig trygg når jeg ser han. Så vi er ikke så mye fra hverandre. Nei, nå skal vi holde sammen. Vi er sammen sånn hele tiden, egentlig. To the bitter end. Det er nesten selv om jeg er på do. Men vi tisser mye på hver vår do, da. Men da går vi sammen på hver vår. Ja, apropos tissing, ja. Det er nervene. Ja. Men vi gleder oss veldig, da. Det jo en stor ære å få lov å lede Amanda. Og så skjønner jeg at dere har vært veldig spente. Og så spent har du vært, Janne, at du har nesten lagt deg inn på rehab og sluttet å drikke i ukene før. Du har fokus. Ja, jeg har fokus. Det er ikke det at jeg drikker så mye til vanlig, men det er klart at når jeg har hatt sommerferie og vært ned på Sørlandet og lugget en slags grill med et godt glass hvitvin i den hånda og reger og alt mulig som mat, så var det klart at den skal inn i en slags kjole, som man jo må slutte både å drikke og spise det som er godt for en liten stund. Ok, så her har det vært reker og hvitvin hele sommeren. Hva har du gjort? Nei, jeg har jo virkelig gjort... Altså, jeg har også kjørt... Men jeg har kjørt mye sånn... hva heter det? Sånn fastfood-mat. Det har du valgt som din løsning. Jeg har kjørt litt sånn rundt på motorsykkel på sånne harriturer med vennene og kompisene mine. Kjører du? Reiser til Sverige, ja. Du kjører motorsykkel? Kjører motorsykkel. Og da er det veldig mye sånn stopp. Røykestopp og sånn... bomat, grillmat. Så jeg har lagt meg, så jeg ligger opp under 90 kilo nå, det har jeg aldri gjort før, så jeg er spent på kostyme i morgen. Men du er så skjønn i deg selv. Men du, kan jeg bare spørre om en ting? Kan vi kjøre motorsykkeltur med meg bakpå? Kan jeg få lov til å kjøre bakpå når vi er ferdige med dette? Klart du kan det. Ja, takk. Men hva sykkel kjører du? Er det liksom Harley Davidson? Ja, men han er med litt sånn forover, da. En halv forover. Ikke helt, men sånn halv. Jeg tør ikke være helt innpå der, men jeg drømmer om det en gang å kjøre rundt en bane på sånn hel. Før jeg er 60 år, skal jeg gjøre det for neste år. Ja. Men så som skuespiller, hvordan blir det da å stå foran så mange fra samme bransje og skulle lede et show første gang som programleder? Jeg tror det blir fint, det. Jeg tror at de kommer til å være på lag med oss og løfte oss. Og de vet jo hvor nervøs man blir, og de vet også at dette er en rolle ikke vi er vant til, programlederrollen. Så vi er jo spent og... Men jeg tror også at de er så nervøse for seg selv, for de lurer jo på om de skal vinne priser og alt. Så det viktige for oss er jo å løfte de opp. Gjøre dem trygge. Dette handler jo egentlig ikke om oss. Nei. Og den følelsen kjenner jo du godt, Inga, for du har vært nominert til Amanda 3 ganger og vunnet 2. Ja, jeg har vært så heldig å vinne 2 ganger. Det er helt fantastisk. Fantastisk. Og den følelsen du sitter der nede med da, den er altså sånn forventet, akkurat som du er i første bursdagsselskapet når du er liten gutt, altså ja. Venter på... pølser og lompe og gaver og alt det. Så håper du selvfølgelig å høre ditt eget navn, da. Ja. Så lærer man seg etter hvert å se på munnen på de som skal lese opp, hvilken konsonant eller hva de åpner. Sist var det sånn I, og da skjønte jeg, er det mulig? Det er meg denne gangen. For noen ganger har det vært sånn Men jeg skjønte det at du hadde drømt litt om denne jobben. Du begynte nesten å tro på boka De Sikker, sa du. Ja, jeg gjorde det. Fordi at jeg hadde tenkt sånn, tenk hvor gøy det hadde vært å være programleder for Amanda. Det måtte jo ha vært stasent å gjøre. Og så ringte plutselig til telefonen. Og jammen fikk jeg ikke tilbud om å være programleder for Amanda. Og da tenkte jeg, hva? Kanskje den der boka The Secret, som jeg i grunn ikke har lest så mye det siste. Så jeg bare kjøpte den når den var populær. Tenkte, nei. Men kanskje den virker, rett og slett. Jeg har lest den mange ganger, for å si sånn. Har det virket for deg, eller? Ja, jeg har kjøpt, tror jeg, 180 sånne selvutviklingsbøker de siste 3 årene for å komme opp. Men jeg husker dem aldri dagen etterpå. Det er det som er så fælt med sånne bøker. Nå har du meg, gutten min. Jeg har det. Det holder. Men altså, dere skal programle dere i morgen på direkten for første gang. Skal vi gi deg en sjanse til å øve litt? Ja, altså, for nå, ikke bare skal dere gjøre dette første gang, men det er jo våre nye TV2-kollegaer nå, sånn skikkelig. Ja. Og vi er jo gode kollegaer. Ja. Det har vi alltid vært. Selvfølgelig. Så da bare bytter vi plass. Ja, så overtar dere som programleder, så... Å, såpass, ja. Jeg får spørre om hva dere vil. Da... Vi skal spørre om hva dere vil, ja. Du, vet du, altså, det er dere som er programledere nå, så det... Ja, ok. Men dere får lov å ha de, ja.
Men de kan vi godt legge fra oss, altså her står det ikke noe interessant i det hele tatt. Så... Varsågod, Janne. Ja, velkommen til oss. Vi fikk jo etter hvert vårt eget talkshow, og det vi jo veldig glad for. Det har vi drømt om i mange år. Ja. Dere har jo nå vært på jordomseiling, for dere ble jo et par etter sommertid i fjor. Hvordan har det vært? Det gøy. Ja, det har vært fint det. Jeg hadde jo ikke trodd at det skulle ende sånn. Men, nei, det hadde ikke det. Veldig koselig. Det veldig rart å sitte som gjest. Jeg skulle gjerne gjort den parodien som du veldig god på. Fordi, altså, nordmenn har jo alltid litt problemer med det å fortelle lange historier når de gjester i TV-program. Ja. Men reiser man til Amerika, så alle talkshow-verter, til og med gjestene. Ja. Og du har gjort noen veldig morsomme parodier på amerikanske talkshow-gjester. Da gjør du meg det. Spesielt det. Ja, ja de, du vil ha en gjest på et amerikansk talkshow. Please. I'll tell you. You better talk to my hand, because my hands feel free. Det var for fort. Jeg har lyst til sånne gjester av det. Ja, jeg vet det. Men det jeg skal si at du var ikke en veldig god gjest nå. Nei, du tok over etter ett spørsmål. Han klarer det ikke. Han klarte det ikke. Det er siste sending, vet du. Han har det så i blodet. Ja, det litt sånn. Men i morgen så skal ingen blande seg. Da dere. Nei, ja, vi blir litt nervøse hvis dere plutselig kommer sånn kutt, kutt, vi må ta over. Dette det går ikke. Ja, men jeg skal sitte med første rad, skal jeg se deg i øynene, skal jeg bare utstå trygghet. Åh, fantastisk. Det liker vi godt. Vi helt sikre på at det kommer til å gå kjempebra. Ja, vi håper det, hva? Ja, det håper vi. Rett etter nyhetene, 21.45, går dere på fra Haugesund. Ja, masse lykke til. Tusen hjertelig takk. Så det sånn at vi veldig ofte vil at noen av gjestene våre skal gi oss en anbefaling på noe bra, og det skal vi gjøre i dag også.